Dette her er det aller helligste rommet. Dette her er kontoret til Andreas Bakkerud. Så velkommen. Andreas Bakkerud skal across the line in P2, and it isn't going to be enough. Bakkerud comes across in second, third place for Tim. Dette her er jo helt tilbake i go-karting 2007 go-kart. Vi har, jeg tror dette er 2012 Mr. Baby Blue rallycross. Mange husker den tiden. Her er brille til pappa. Det som skjer i år er at vi har signert en ettårsavtale med GCK, altså de Renault Megane som gikk i VM i rallycross. Teamet blir kalt Monster Energy GCK RX Cartel. Jeg forsto at dette ble avgjort veldig sent i forrige uke. Du vet hva, det har vært mye forhandlinger, helt siden Sør-Afrika og siste VM-løpet i fjor. Vi fjente jo som sagt på en andreplass i VM med lik poeng som VM-lederen Timmy Hansen. Og egentlig mandagen allerede var jeg veldig motivert for å sette i gang med en ny sesong. Selvfølgelig, det har jo tatt litt tid å komme over den bittre andreplassen, men vi begynte egentlig å planlegge året 2020 ganske tidlig, og vi hadde ideer og indikasjoner på hvor vi ville kjøre hen. Men det har tatt veldig lang tid å lande noe, og det ble faktisk ikke klar før, ja, jeg tror det faktisk var etter tidsfristen på fredag kveld, og veldig stolt over å kunne lande det i år igjen. Det er 11. året på rad vi kjører på toppnivå i rallycross. Boksehandskene fra Nøver med Ken Block og de, og tannbeskytterne. Bokset dere? Ja, vi hadde oppvarming og sånt. Vi har faktisk, vi hadde egenlagde tannbeskyttere her også. Så vi hadde jo coach med oss, en med Bakkerud. Coach med oss var fire ganger verdensmester i kickboxing, og fightet også profesjonelt i MMA. Så Hoonigan. Det er sånne kule minner, og så jeg har tatt vare på litt grann stasje opp gjennom årene. Og så har jeg hvert eneste år da vunnet de her Supercharger Awardene, som er fra først inn til første sving, eller best reaksjonstid. VM-bronse. Jeg startet mitt eget juniorteam i go-kart i 2013. En satsing som jeg er veldig stolt av. Faktisk tre av utøverne kjører enda, og de er på toppnivå i Norge. Her har vi EM-gull og EM-gull, og så VM-bronsen. VM-sølvet har jeg hjemme. Så har vi bilder herfra. Dette her er fra 2012 og 2013 sesongen. Sist gang jeg satt i en Renault faktisk, og da ble jeg europamester. Så vi får håpe at samme er med oss. Så dette her fra 2011 når vi ble europamester første gang. Fra fans Cynthia og Paul. Jeg vant blant annet tre år på rad toppidrettsstipend fra Bergen kommune på 40 000 kroner. Det må jeg bare si en helt fantastiske ting de har, som gir utøvere her i Bergen. Ikke bare motorsportutøvere, men kickboxing og håndball og alle typer andre idretter, løping, alt mulig annet. Litt forskjellige pokaler. Det er bildet som betyr mye for meg. Det er jo Høljes hvert år, fylle tribun med Bakkerud Blue. Det er alltid fett. Jeg vant Eugenprisen, bilsportjournalistenes pris, i 2013. Her har vi Petter Solberg. Henning Solberg vant den i 99, Petter Solberg i 98, og vår kjente Tommy Rustad i 97. Så kult å være på samme listen som de, og så har vi da mitt nye barn, simulatoren min som står her. Så det er den vi trener på nå i off-season. Nå er vi på Lånkebanen i Hell, så i Trondheim, der så VM-runden i rallycross går. Ufattelig kul bane. Mye opp og ned. Og mye svinger også. Så i stedet for å ta med hele teamet opp på banen for å kjøre runder og lære seg banen, så kan man kjøre her på iRacing og bli vant med det før man kommer dit. Tenker du at dette er reelt god trening? Ja, altså det blir jo aldri 100% realistisk, men dette her er det nærmeste man kommer.
Jeg tror absolutt at et par av de feilene som jeg gjorde i fjor kan være unngått om søvnen er riktig, om man har tid til å tenke på det man skal gjøre, i stedet for å kanskje uroe seg for ting som man ligger og dveler på, da. Og spesielt det med nattesøvnen, og så samvittigheten for mor hjemme som styrer regnskapet. Det er tross alt ganske mange millioner i omsetning i en satsing i VM i rallycross, og jeg hadde litt magesår i fjor, jeg må ærlig innrømme det. Det er ikke så veldig lenge til første løp. Du, jeg tror faktisk at det er rundt en 36 dager når denne filmen her blir lansert, så det er alle mann til pumpene og på en gass videre til sesongstart, så jeg tror testing allerede begynner neste uke. Gleder du deg? Jeg gleder meg veldig. Jeg er også veldig stolt. Jeg er veldig stolt over det vi har gjort her fra Bergen. Vinne årets bilsportutøver i fjor i hele Norge, det ga meg masse. Og komme inn i en ny sesong med på en måte åpne armer, og er veldig motivert og veldig sulten på at vi skal få til noe bra. Jeg håper alle som er med oss får en god opplevelse. Lykke til. Tusen takk.